RKBU Midt-Norge presenterer tre situasjoner hvor ressursportalen nyttig. Egil trenger input på en presentasjon og typen som forbereder seg veldig godt til møter. Trine har god oversikt over fagfeltet, men leser om ny forskning og statistikk for å sjekke om det kommet noe nytt. Ledere opplever ofte at medarbeidere trenger veiledning. I slike situasjoner det kjekt å ha tilgang til gode fagressurser, så man kjapt finner en god løsning for alle. Harald leser seg opp på fag, men sitter fast. Så han spør Trine om tips. Selv om Trine sitter på toget, kan hun enkelt finne infoen Harald trenger, og gi svar med linker til nyttige ressurser. Du må ikke sjekke portalen hver eneste dag, men en rask titt innom gir deg god oversikt, og du får flere gode tips fra erfaringene til andre barnevernledere. Følg med på ntnu.no/barnevernledelse.